I dag skal jeg vise deg en programvare som heter Fuse, som er en add-on til Camtasia Relay. Camtasia Relay, det er opprinnelig et screencast-program, der Fuse faktisk er et videoopptaksprogram. Hvis du ønsker å ikke bruke YouTube til å publisere videoene dine, hvis du har litt mer kontrollert gruppe du publiserer det for, så kan Camtasia Relay være plattformen og distribuere filmene dine for deg. Fuse kan per dags dato januar 2012 lage opp til 10 minutter lange filmer. Du må ha tilgang til en Camtasia Relay server. Er du student ved Høgskolen i Østfold eller en annen av samarbeidspartnerne i Oslofjordalliansen, så har du tilgang til en server som heter relay.hioff.no. Og hvis du er student ved en annen utdanningsinstitusjon i Norge, da har du tilgang til Camtasia Relay gratis om du er student eller ansatt gjennom Uninett. Hvis du vil finne ut mer om det, søk på eCampus på Google, og så vil du finne opp informasjonen du trenger i forhold til hvor du finner en Relay-server i Norge. Ok, da skal jeg gå inn i Camtasia Relay Fuse. Det er denne talestol-ikonet på toppen her. Det første vi må gjøre da, det er at vi må gå inn, og så må vi skrive inn servernavn og ditt brukernavn og passord. Da har jeg skrevet inn relayhioff.no, som er vår server på Høgskolen i Østfold og i Oslofjordalliansen. Så jeg har skrevet inn mitt feide brukernavn og mitt feide passord, og så går jeg opp i høyre hjørne og trykker på save. Da tester den tilkoblingen, som dere ser. Og så har jeg kommet inn i Camtasia Fuse, og dere ser nå fortløpende at jeg har koblet opp mitt bilde her. Her er vi inne. Litt opp ned, skal vi se om jeg klarer å snu det. Blir ikke helt mer sann, blir riktig for dere. Da har jeg kommet inn i selve programmet. Og da er det faktisk bare å trykke på record. På denne måten. Da er jeg på opptak. Jeg filmer alt som skjer rundt meg. Det går en klokke oppe i venstre hjørne. Det du kan se på er at når du er ferdig, så trykker du rett og slett bare på stopp-knappen. Da kan vi si at det var nok for dette opptaket. Jeg trykker på stopp. Og så må jeg skrive inn en titel på dette her. Da har jeg skrevet inn en titel, og på description, på den andre linja, der anbefaler jeg å fylle ut litt utfyllende informasjon. Når man har skrevet inn, så må jeg trykke på ferdig, på denne måten. Så må jeg velge en profil. Dette er profiler på Relay-serveren. Her velger jeg nå standard. Og så trykker jeg på done oppe i høyre hjørne. Det som nå gjørs, det er at nå sendes denne filmen til Relay-serveren, bearbeides der nå over til Flash-video og video for iPhone og iPad, og så kommer den tilbake på e-post til den brukeren som vi logget inn på med. Når det gjelder disse andre knappene som er her, som ligger da nederst på skjermen her, så er det første, det er en knapp for å hente inn bilder eller film. Fra, hvis du vil ha med en filmsnutt for eksempel, så kan jeg gå inn og gjøre det, trykke på en filmsnutt, og så velger jeg, kan jeg ta et utklipp av hvor i den filmen jeg eventuelt måtte ha, og så sier jeg choose, og så kompresser den videoen, og så får den over til presentasjonen min. På den måten kan jeg også laste opp allerede eksisterende filmer over til Fuse på samme måten som dere akkurat så på dette live-opptaket. Også her må jeg skrive inn en titel, og jeg må skrive velge standardprofil før jeg sender den av gårde til serveren ved å trykke på done. Akkurat nå velger jeg cancel, og da sendte jeg ikke av gårde den filmen til serveren. Så hvis du tar opp en film med kamera på telefonen din, så kan du sende hele filmen til Relay-serveren etterpå via å velge dette bildepresentasjonen her. Så er det en presentasjon av tidligere opplastede filer som vil ligge her, og så helt til nederst
så kan du velge å koble til eventuelt en annen server hvis du skulle ha noe interesse av det. Fuse, altså en programvare for å laste video over til en Camtasia Relay server.